Hei, god dag, alle sammen. Det er meg igjen. I dag to ting. Først, vi skal se om likeverdige bruk, det vil si bruk som er samme verdi. Etter hvert skal vi se om å utvide og forkorte bruk. Og det er veldig viktig å kunne dette. Det er mange ting man må kunne. Selvfølgelig, fordi etterpå dere skal lære å legge sammen eller trekke fra hverandre bruk som ikke er sammenhengende. Derfor er dette veldig viktig. Ok, så dere ser at jeg er tallinja, og jeg fokuserer bare det som er mellom 0 og 1. Okay? Jeg tar det litt igjen det jeg hadde gjort i forrige video. Hvis jeg deler det hele lengde i to like deler, og fra 0 til det som er i midten, det er bare en del. Ikke sant? Da får jeg en halv. Ok? Her er det den første del, opp til hit, og her er det den, sorry, og her er det den andre del, opp til hen. Så to like deler, det er en halv og en halv. Så det som er i midten, det er en halv. Ikke sant? Sånn. Hvis jeg deler igjen hver halv i to, nå jeg har delt hele lengden i fire, og hopp til hit, det er en fjerdedel, fordi det er bare en del. Og hopp til hit, er det tre fjerdedeler. Ok, så jeg fjerner disse. Nå jeg skal dele hver kvart i to. Ok, der, der, der og der. Fra 0 til den første del, så jeg må ha 1 i hvert fall, og det er delt i 8, så en åttendedel. Etterpå, det er to åttendedeler. Etterpå er det 3 åttendedel. Etterpå er det 4 av 8. Etterpå er det 5 av 8. Og etterpå er det 6 av 8. Og etterpå er det 7 av 8. Og etterpå er det 8 av 8. Ok, så hva ser vi her? Vi ser at en fjerdedel og to åttendedel har samme verdi og står på samme plass på en tallinje. Vi ser en henhal og fire åttendedel av samme verdi. Jeg kunne ha skrevet også at her det var to firedeler. Det glemte jeg før. Og at her er det også fire. Sorry. Fire. Fire deler. Så alle disse har samme verdi og samme plass på tallinja. Disse to også. Og det er det. Hvis vi ser nærmere på en fjerdedel og to åttendedel. En fjerdedel og to åttendedel. Ok? Disse er like store fordi de er på samme plass på tallinja. Nå, for å gå fra 1 til 2, jeg må gange med 2. For å gå fra 4 til 8, jeg må gange med 2. Visuelt blir det slik. Ok? Jeg gjør en fjerdedel i rød. Ok? Og hvis jeg deler hvert del i to. Så nå er jeg åtte deler, like deler, og det som jeg gjør utgjør to av disse. Så jeg ser at å dele noe i fire deler og ta en av disse, er det det samme å dele noe i åtte og ta to av disse. Så nå jeg ganger teller noen evner med samme tall, får jeg likeverdig bruk. Så for eksempel hvis jeg har en halv, og jeg ganger med to opp
og to ned. Da får jeg to firedeler. Og to firedeler, det er også en arv. Jeg kan gange igjen dette med to. Og da får jeg fire åttedeler. Og så videre. Etterpå åtte sekstendeler. Etterpå 16 32 deler. Ok? Jeg kunne også gjøre en all, men i stedet for å gange med to, jeg ganger med tre. Så da jeg får tre sjettedeler. Ok? Matematisk, vi kan skrive det slik. En all. Og så i stedet for å gjøre med pil som jeg har gjort, vi gjør det slik. Jeg ganger med tre telen, og jeg ganger med tre nevner. Så det blir tre sjettedeler. Så jeg fortsetter. Så vi så at hvis jeg ganger en all med tre tredeler, det vil si at jeg skal gange telen med tre og nevner med tre, får jeg tre sjettedeler, som er det samme som en all. Ok, vi kan også skrive det slik. Er lik tre sjettedeler. Det vi har gjort her er det samme som å utvide en brøk med tre. Ok, så sammenheng mellom likeverdige brøk og utvide en brøk er veldig, veldig nær. For eksempel, hvis jeg skal finne noen av likeverdige brøk til tre femtedeler, jeg skal utvide brøken. Hvis jeg utvider med to, da må jeg gange telleren og nevneren med to. Da får jeg seks tideler. Ikke sant? Vi ser på det. Jeg har en, to, tre, fire, så fem. Jeg fjerner det som jeg er litt for mye. Ok. Og så har jeg tre av disse. Tre femdeler. Hvis jeg utvider med to, det vil si at jeg skal dele opp det hele i to ganger mer. To ganger mer. Okay? Så jeg skal få, i stedet for å få fem stykk i en hel, jeg skal ha ti. Så da jeg deler med to slik. Nå til sammen har jeg ti like deler, og da jeg ser at det som er i svart vil gjøre seks. Ti deler. Ok, jeg kunne utvide med tre. Ok, så da jeg ganger med tre. Da er det det samme som 9 15 deler. Det kan vi se om det stemmer. Ok, hvis jeg deler nå i tre, fordi jeg vil ha tre ganger så mye deler i en hel. Så jeg starter med 3, 5. Og så jeg skal utvide med 3. Ok? Så nå jeg skal ha 15 deler i en hel. Ok? Jeg deler i 3. Da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så 9 15 deler er det samme som 3 5 deler. Det er bare å utvide en brøk med 2, 3, 4, 5 med et hele tall. Ok? Hva som helst. Jeg kan ta 3 5 deler og gange og utvide med 4. Det vil si å gange opp med 3 med 4 og ned med 4. Så da jeg får 12 20 deler. Alle disse brøkene er like store. Så å utvide noe og utvide en brøk med et eller annet tall, det vil si å gange opp og ned med samme tall, får du
en likeverdig bruk. Ok? Så nå gikk vi fra å utvide en bruk ved å gange med samme tall, for eksempel å utvide med to. Jeg må si at dere må passe på noe som kan ligne hverandre. Ok? Hvis jeg ganger en bruk bare med et hele tall, da dere må tenke praktisk. Jeg har noe som er delt i 5. Ok? Sånn. To pizza. De er like store, bare fordi jeg tegner ikke så bra på brettet. Jeg tar 3 av disse. Ok? Så jeg har 3, 5 deler. Og så jeg ganger med 2. Det vil si at jeg tar det dobbelte. Så hvis jeg har 3 stykker av 5 som jeg har spist, hvis jeg spiser dobbelt så mye, det vil si 6. 1, 2 og 3 til. Det vil si 6, 5 deler. Hva er det som skjer når jeg ganger en bruk bare med et hele tall? Ok? Da jeg ganger bare telleren med det hele tallet. Så jeg gjør bare 3 ganger 2. Jeg gjør ikke 5 ganger 2 også. Så 3, 5 deler ganger 2, det er 2 ganger 3, 6. 5 deler, det er fremdeles delt i 5. Dere må ikke skrive at 3, 5 deler ganger 2, det er 6, 10 deler. Nei, hvis jeg hadde dobbelte av 3, 5 deler, det vil si at jeg har 6 deler, men det er fremdeles alle hele delt i 5. Så dette stemmer ikke. Tenkt praktisk. Så å utvide med 2, det er ikke å gange bare med 2, det er å gange telleren og nevneren med 2. Så dette er en stor forskjell. Nå for korte bruk. Det er for eksempel hvis jeg har 12-15 deler. Ok? Og jeg må for korte bruk. Så jeg må finne et tall, eller vi skal koble med det vi har lært, en faktor som er felles for 12 og 15, som jeg kan forkorte. Ok, jeg vet at 12, det er 4 ganger 3, og 15, det er 5 ganger 3. Så jeg ser at 3 er felles faktor, og dette kommer med å praktisere. Så hvis jeg deler med 3, og jeg deler med 3, jeg ser at jeg får 4 beklager dele, og jeg må dele med samme tall for å få likeverdig bruk når jeg skal forkorte. Jeg går for en bruk som er med større teller og nevner, til en bruk hvor de er mindre, men det er samme verdi. 15 delt på 3, det blir 5. Ikke sant? Og nå kan jeg ikke fortsette. Jeg kan ikke fortsette, fordi 5 er primtall, så jeg kan ikke finne en faktor. Det er 5 ganger 1, selvfølgelig, men jeg kan ikke finne en felles faktor for 4 og 5. Ok, så jeg kan ikke gå videre. Så å forkorte en bruk, det er å finne en felles faktor til en og nevner kan deles i. Samtidig, hvis vi tar 4 åttende deler, felles faktor er 4 eller 2. Så jeg kunne dele først med 2, ikke sant? Og da får jeg 2, 4 deler, og fortsetter å dele med 2, som er 1/2. Eller jeg kunne dele direkt med 4, og direkt med 4. Men her er det litt for mye på samme tegning. Ok? Så en annen metode, det er å primtallfaktorisere telleren og nevneren. Og det skal jeg se i neste video. Takk for meg, som skal være mye kortere. Så nå dere har alt om likeverdig bruk, utvidet bruk, forkortet bruk, men jeg skal gi
en liten tips for å få